Level up med nye Scandic Friends. Nå er det flere måter å tjene poeng på, flere måter å bruke dem på, flere fordeler og enda lettere å få neste nivå. Eksklusive tilbud og fordeler gjør hotellopplevelsen enda bedre. Overnattingene og maten du spiser som du setter på romregningen gir deg poeng. Poeng som du kan bruke på bonusnetter og hos våre partnere. Jo flere overnattinger, desto flere fordeler får du. For eksempel bo to og betal for en, fri tilgang til treningsrom uten å bo på hotellet og mye mer. Så start reisen til nye nivåer. Du kan klatre til neste nivå, både med poeng og overnattinger. Ting du setter på romregningen gir deg poeng. Mat, drikke, innkjøp fra vår shop og tilvalg. Du får poeng for hver krone du bruker. Og jo høyere nivå, desto flere poeng får du. Scandic Friends hever nivået på din hotellopplevelse. Stay, feel, live even better.